Mitt navn Trine Aalstedt. Jeg forfatter, coach og NLP-trener. Til daglig jobber jeg med ledestjerner, mennesker som tar tak i livet sitt og sørger for å rydde opp i alt det som tillært, som ligger der og former dem, sånn at de får tak i ressursene sine og bli en enda sterkere og friere utgave av seg selv. Fordom, det en dom som satt på forhånd. Og hvis jeg ser på alle disse menneskene som jeg har jobbet med gjennom årene, så det noen dommer vi setter på oss selv som går igjen. For eksempel det å ikke være bra nok. Hvis du ikke bra nok, hvem bra nok da? Og hvis det sånn at du virkelig ikke bra nok, så det bare du som kan gjøre noe med det. Vi vet jo i dag at talent overdrevet. Det handler om å handle, det handler om å gjøre, å repetere og å trene seg. Mestring, det vil si på masternivå i verden, det krever 10.000 timer i snitt av trening. Det vil si 3 timer, cirka i 9 år, daglig. Det fullt mulig. Hvis du skal på det nivået, men det ikke sikkert det du trenger. Alt du vet, alt du tenker at du alt du tror på, det som ligger å forme deg til den du det tillært. Du har lært det. Du var ikke født med det. Og hjernen og kroppen din en læremaskin. Det svært kraftfulle saker. Ta tak. Sørg for at du blir din egen beste støttespiller. Du mer enn bra nok. Det også sånn at samme hva du tror du så du alltid mye mer enn det. Ha en god jul, og ha et fordomsfritt liv.